Skal vi bare begynne nå? Vi bare spiller. En dedikasjon og en hyllest til de som savnes, for det må sies med det første. Vi skal drikke til vi ikke er tørste, i det vi minner dere. La meg vinne flere kamper på vei mot toppen av mitt potensial, og la meg slippe å bli gal. Skal levere mitt beste, ikke legg tvilen på det. To fingre opp og håper alle hviler i fred. Yo, vi hører utsolgte skiver oktober den 12. La den gå ifra øra inn til huet. Felles debutskive heter Dure. 10 låter å ha med noen gjester. Hele skiva er miksa gjester. Hjertet er hva jeg levert. På hver spor du vil se nummerert. Fette beats, ikke faen om jeg har glemt det. Vi vet yngre reflekterer de eldre. Jeg ble 25 som ble intro. Gikk gjennom stormen, holdt på å miste min tro. Skrev det med blekk på vegg og skrek ut, gi meg musikk please. Hvem faen ga en mikrofon til de? Ta sørg for at din lyd er slått av. Bad case kom og dritten ble drokka. Som damn, kanskje du må tie litt mere. Og bruk litt flus på min CD. La det ligge, sounden er cool. Og alle skiver trenger interludes. Og vi vil bare ha mer. Men er det noe som klær deg? På tid å vise yngre hvordan å te seg. Er hun abipti, best å gjøre det riktig. Du har en crown på nå, vær forsiktig. De sier at lengselen er størst når du vitner at gode dør først. Så gi meg litt tid, så vi kan bli bra. Ditt rim har et liv, det er en vis mann sa. Veldig mange hittil som ikke har snakket med. På en stund, men nå ses vi hvis de kjapper ned. 12-10, Dure. De unge reflekterer de eldre. Platekompaniet, iTunes. Ta på iPhone din og kjøp den mange 100 kroner. 12-10. 12-10. 12-10. 10/12 på dagen. Mikrofon check, spytte kun brann, gjør en mikrofon svett. Jeg er ikke som en karen, prøv å være en annen. Jeg rapper hele dagen som en stil er komplett.